Och hallå, och välkommen tillbaka till denna systemspelet Minecraft på norsk. Så förra episoden i den serien Nation så fick vi upp en Nether portal och fick tag i lite arbete av material. Så jag jobbat lite grann i mellan episoderna och fått tag i lite mer träverk som vi ska planta. En där. En där. Perfekt. Og så har vi fått tak i litt mer jern, gull og diamanter. Som jeg tenker at faktisk så skal vi hive de inn der. Som jeg tenker at vi skal få smelta ned ganske så smart. Snart. Ikke ganske så smart. Det kan være smart å gjøre det, men mente å si snart. Så det vi da skal gjøre, er å begynne å lage oss... Vi skal begynne å lage en base. Det er det vi skal gjøre i denne episoden her. Og i første etasjen i den basen, så skal vi ha tilgang på nederportalen, og vi skal ha tilgang på en supersmelter. Som vil si 8 ovner. Det er alt vi trenger for en supersmelter. Vi kan lage en ultra-supersmelter. Eller hva de kalles. Jeg vet ikke helt hva de kalles. Som er 2 eller flere supersmeltere. Det kan vi gjøre senere igjen. Men nå så tenker jeg i hvert fall at en begynnelse er å ha en supersmelter. Det jeg tenker at vi gjør da, er at vi plasserer de 8 her. Sånn. Og så kommer vi til å måtte smelte ned. Vi kan begynne med en stack med jern. Det tror jeg burde holde. Så trenger vi for så vidt treverk. Og så gjør vi sånn og sånn. 16, da har vi på oversida, på baksida. Så trenger vi 8 til på undersida. Og så trenger vi et par til under der igjen. Så da tenker jeg at vi gjør sånn. Da burde vi ha mer enn nok kister til å lage oss hopperne som vi kommer til å få bruk for. Og så skal vi også lage oss et par kister som vi skal ha på fremsida av denne her. Og da tenker jeg at vi bare har den. La oss se, vi kan jo ha den der. Kan vi ha den. Så graver vi oss ned her litt. Bare sånn at vi får et lite overblikk over hvor vi skal ha ting. Sånn. Det burde da være bra, tenker jeg da. Og så kan vi begynne med de hopperne vi skal ha på fremsida. Så da setter vi disse her, og så på fremsida. De hopperne vi skal ha bakpå kistene her. Vi trenger faktisk ikke et par ekstra. Vi tar halvparten av disse, og så tar vi... Skal vi se, vi tar de. Og så tar vi og gjør slik. Og så gjør vi slik. Og det burde gi oss noen flere som vi kan smelte ned. Sånn at det går litt fortere i svingene. Tenker jeg. Det kan vi faktisk gjøre med resten av disse her også. 4. 4. Perfekt. Så 6 pluss 3 kan den få. Der! Det er litt bedre, tenker jeg. Da kan vi hente ut de som er ferdige her. Og så lager vi oss et par hoppere til. Håper jeg. Det er sånn at det kan bli mye venting for å få alt å funke sånn som jeg vil.
Den tar litt ekstra tid, men det gjør jo for så vidt egentlig ingenting. Og så går vi på undersiden her. Jeg sa undersiden her. Der, ja. Det er bedre. Og så kan vi hente ut 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3. Ok. Og da burde det være litt bedre i hvert fall. Ja, jeg tror det altså. Skal vi se, da tar vi der, der, og så trenger vi bare en til. Ah. Og da har vi plutselig at det går litt fortere i svingene her likevel. Og det vi gjør i tillegg da, er at vi henter oss en stack til, og så går vi slik som det her, bare bortover sånn. Og så begynner vi bare å smelte mer ned, fordi vi kan. Og sånn. Så det er sånn skal bli litt bedre å gjøre etter hvert. Bare begynne med det vi har nå. Så får du, du får, du får, du får, du får, du får, du får, og du får. Sendte vi ut disse, da burde det være, ja, det er sånn kommer til å bli helt perfekt. Skal vi se, hvis vi gjør sånn. Nei, kom igjen. Gjør som jeg sier nå. Takk. Sånn. Ok. Da går det litt bedre, vet du. Så bare hiver vi disse 4 her bakpå her. Ser om de kan komme, se der, se så mye fortere det er allerede. Åh, dette er helt perfekt, vet du. Dette er det jeg elsker å gjøre. Får vi plutselig 5 til vi kan bruke? Du kan dø. For du trenger ikke å være med på dette. Sånn, og på baksiden her sånn, så kommer kullet til å gå. På oversiden her, så kommer jern og slike ting til å gå. Så der. Allerede så mye bedre. Og da trenger vi egentlig bare 7 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, ja. Vi gjør sånn. Håper på at det er nok. Hvis ikke, så er det greit. Skal vi se, da gjør vi sånn. Åh, jeg trenger bare 1 til. 1 til, så er vi i boks. Alt vi trengte. Ypperlig. Det må jeg bare si. Ok, da. Oi. Jeg glemte å gjøre sånn. Og der. Og da kan det faktisk hende at vi trenger litt mer jern. Som fortsatt. For det, ja, det gjør vi. Skal vi se, hvis vi tar og gjør sånn her. Der. Jo. Begynner vi å legge. Begynner å bli mye for nå. Holde styr på mange entities. En hopper blir regnet som en entity, så det er litt det blir fort mye. Og da har vi faktisk nok til en til her. Sånn. Og da skal vi lage et par minecarts med kister i. Og da trenger vi også for så vidt der. Vi trenger for så vidt også der. Og der. Ok. Det er det vi for så vidt trenger. Det vi også kan få bruk for, hvis vi da tar halvparten av disse her sånn, og så bare flytter vi her nede på ting og tang, sånn at vi kan gjøre slik, og så tar vi oss over. Ah,
Ja, sånn blir jo bra. Hva trenger vi å få smelta ned gull også? Og der. Ok. Oi, det var en hoppla jeg skulle åpne kista. Og det er for at vi trenger et par andre ting for å få alt til å funke sånn som vi vil. Og den siste tingen vi trenger er, hvis vi gjør sånn, og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn. Der, ja. Og så trenger vi å faktisk bygge litt rundt på denne her også. Så det vi skal begynne med å gjøre, det er å sette opp sånn. Gjerne helst sånn, egentlig. Slik at vi slipper å løfte den ene delen så veldig mye. Og så bygger vi der. Setter vi på den. Setter vi på den. Og så setter vi på den. Perfekt! Og da setter vi også en del som går der, tenker jeg. Det burde være bra. Og det siste vi skal gjøre da, for nå, i hvert fall, så er det å gi alt det her som strøm. Sånn. Nå får alle de delene her som strøm. Og det er veldig bra. Bare bygger vi sånn at vi kan komme oss opp og ned her. Og denne delen her går bare rett og slett over sånn. Og denne delen her går sånn her. Ok. Og så sånn. Ok, det her sånn blir bra. Skal vi se, da trenger vi faktisk litt mer kabelstand. Det gjør ingenting. For på enden her borte så må vi bygge oss litt opp sånn her. Og litt opp sånn her. Slik at vi kan dra disse her sånn over slik. Jeg tror jeg tenker en til, jeg. Sånn. Og da kan vi gi strøm der, og vi kan gi strøm der. Som vi også skal ta og gjøre. Så strøm. Strøm. Voilà. Og så tenker jeg at den går slik. Ok? Bare, vi må gi disse her sånn strøm også. Det finner vi ut av. Det er ikke noe stress. Det finner vi ut av. Skal vi se. Da gjør vi igjen slik. Så tror jeg at vi prøver oss med to. Og hvis det blir for lite, så bare fikser vi oss mer. Tror det burde gå. La oss gjøre sånn. Og så gjør vi sånn. Sånn at vi kan komme oss opp og ned her. Vi trenger faktisk to til her. Skal vi se. Hvis vi tar og gjør sånn her, skal vi se. Nå bare prøver jeg meg frem litt her. Der, og ok, det gir strøm. Ok, bra. Og så har jeg lyst til å gjøre det samme her. Hvor vi liksom bare løfter den opp slik. Og gir strøm sånn. Og så skal vi ta og dra disse her sånn over her. Slik. Ok, så vi trenger faktisk en til. Vi trenger å lage litt til, så er vi ferdige. Skal vi se der, og der, der. Ferdig. Ikke sant? Så tar vi slik som det. Det burde være bra. Så hvis vi da tar og hiver den dit, klatrer vi oss opp her, og hiver på den
hit. Og så går vi inn for å ta bort den, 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 den. Og så legger vi på gulvet her. Ikke sant? Gulv her. Det burde være bra. Jeg vet ikke om det blir cobblestone gulv, det er ikke fint. Men for nå så tror jeg at det gjør jobben. Og så går vi inn her, henter ut alt av jern og gull og kull og whatnot. Og så bare hiver vi dette her. Oi, det var feil. Der, og så går vi inn her og hiver slik. Slår på. Ok. Så dette funker. Ok, så bra. Da kan vi begynne med basen. Skal vi se, vi trenger å spise. Basen, tenker jeg. Jeg vet ikke om det blir noe spesielt fancy. Men vi skal i hvert fall ta ned disse trærne her sånn, og bruke det treverket her sånn. For jeg elsker spruce wood. Det er min absolutt favoritt av treverk. Så det tror jeg kanskje at vi skal ta og bruke på rammeverket på huset. På bygget. Jeg vet ikke hva slags type bygg det skal bli, men det finner vi jo ut av. Da tenker jeg at vi er nødt til å gå på baksiden her. Finne ut omtrent der. Og så går vi opp der. Og så finner vi omtrent... her. Og opp der. Det er sånn det vi skal ha for øyeblikket i hvert fall. Og så ble det her. Ok. Og da må vi fjerne litt mer treverk. Jeg tar og fortsetter litt på rammeverket på huset, og så er vi straks tilbake. Sånn at jeg også får litt kvitt litt trær her. Ok, da er vi tilbake. Og vi har vært og minet litt etter at vi har... etter at jeg har funnet en form på huset som jeg var fornøyd med. Og den blir senest omtrent sånn her ut. Det er... jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Det er et form på et hus. Det er formet hus. Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det. Det er i hvert fall noe å jobbe med. Og det tror jeg er det viktigste. Så jeg liker å ha to forskjellige materialer i taket. Og i det huset her sånn, så tenker jeg at vi skal ha... jeg kommer ikke til å ha kabelstormvegger, det var bare for å komme opp her. Jeg tenker at vi skal bruke denne type kabelstorm, brostein, sammen med eik. Det tror jeg kan bli bra, håper jeg. Ja vel, den gjorde det, ja. Den bare fortsatte å gå, han. Selv om jeg sluttet å gå, så bare fortsatte han. Ja, ja. Vi kan i hvert fall få legge grunnverket for taket her, sånn. Det kan man jo si at vi fikk ut av dette. Sånn. Og... der. Da har vi begynnelsen på taket i hvert fall. Så må vi opp her. Skal vi se, så blir det 1, 2. Der. Og der. Ikke sant? 1, 2. Der. Og der. Og slik skal vi fortsette å ha rundt hele bygget. Så 1, 2. Der. Der. 1, 2. Der. Der. Og så går vi bort her. 1, 2. Der. Der.
En, to. Der. Der. Og så avslutter vi med en, to. Der. Der. Og en, to. Der. Holdt jeg på å ta det helt feil vei? Kunne vært kjipt. Og så skal vi ha en, to. Og så går vi en. Opp. Der. Og så tar vi kanskje to igjen. En, to. Der. Der. Så jeg er litt usikker på om dette blir i midten eller ikke. Så vi går ned, går opp her sånn, og så bare sjekker vi. Bort med de to, så var det to der, der. Og så tror jeg kanskje at det var en, en, der, der. En, to, der, der. Det er ikke i midten, ikke i nærheten. Det er vel ikke sånn, ikke i nærheten. Og kom igjen, der. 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 Åh. Holdt den på å begynne å spurte, det hadde vært lite ukult. Så tror jeg at vi skal gå sånn. Og så skal vi ha slabs. Åh! Bortover hele der. Og da kan vi se hvor høyt dette bygget er som blir. Det blir ikke et lite bygg, det blir det ikke. Jeg tror det blir helt perfekt, det. Skal vi se, da har vi litt flere trapper her. Så flink jeg er, altså. Så utrolig, utrolig flink. Skal vi se, vi tar de. Og så tar vi og steker oss litt kjøtt her borte for å... Vi må ha mat mens vi bygger her. Skal vi se, har vi litt mer vete? Jeg skal ta og samle inn litt vete, og så kommer vi straks tilbake. Ok, da er vi tilbake, og vi har... vi har fullført toppen av taket, som omtrent. Det eneste vi trenger nå, det er de. Og så skal vi ha... skal vi se, vi trenger disse, så vi trenger å gjøre dette. Så jeg tror at vi gjør det to ganger. Ja. Sånn, og sånn. Så har vi litt å gå på. Og så skal vi ha disse. For det glemte jeg helt av når jeg holdt på. Ok. Da kan vi jo begynne her nede, tenker jeg. To. Nei, vi begynner her borte. Så kan vi heller ta og komme oss tilbake her. Sånn. Sånn. Og så går vi slik. Der. Sånn, og... Der. Sånn. Og så over slik. Ja, det var bare en her. Stemme. Og dette tror jeg blir ganske bra, skjønner jeg. Og når vi da kommer oss på toppen her, som vi gjør om et lite øyeblikk, håper jeg, så går vi bare videre rundt slik. Der, en, to. Ja, vi har mer vi kan gå på, det er bra. Hva skjedde der? I don't even know! Ok, der. Er vi nesten på toppen, da kan vi dra steinslabben. Jeg aner ikke hva det heter på norsk. Kan vi dra steinslabbene
over sånn at trappetrinnene treffes, om det gir mening. Og det er sånn det er et svært bygg. Kanskje ikke så langt eller bredt, men det blir et ganske høyt bygg. Det gjør ingenting. Og så går vi over slik som dette. Og nå tror jeg at vi er på toppen. Jep. Og da drar vi bare disse her sånn over på denne måten her. Det tror jeg blir bra. Sånn her. Ikke sant? Sånn. Og så denne biten her. Over på den samme måten. Da har vi jo brukt opp over halvparten, men da har vi også tatt over halvparten. Så det er like så greit at det ble så mange som det ble. Jeg tror det holder akkurat det. Og skal vi se om det faktisk går. Ja da! Så bra! Nå ble jeg fornøyd nå. Ok, så er det de andre hjørnene her. Så jeg skal ta og gjøre det samme på de andre her sånn, og så blir det senest sånn som det her. Awesome. Straks tilbake. Ok, vi er tilbake, og vi har satt på taket. Vi er tilbake med taket. Så det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å se om vi ikke har noe mer... Eik. Det ser nesten ikke ut som at vi har det. Jeg har brukt opp alt sammen på taket. Funker det jo. Nei, det jeg tenker i hvert fall er at vi må få satt på et eller annet her. Vi kan ikke ha det sånn her. Det har jeg blitt enig om her selv. Så her sånn så skal vi ha trappetrinn. Og det skal vi ha her også. Eller kanskje ikke. Skal vi se, hvis vi heller har trappetrinn opp her. Rundt denne her, typ. Sånn. Og så kanskje hvis vi tar bort den. Setter på sånn. Og så har vi trapper som går hele veien dit. Ok. Sånn. Og så kan vi kanskje ta bort akkurat dette. Og så kan vi sette på trapper her. Så vi ser, så trenger vi ikke å ta vare på den. Og så skal vi ta en rask titt, for vi har vel flere. Yes, da. Og så setter vi den slik. Der. Og så inn der. Og så setter vi trapper opp ned her. Sånn, og så kan vi gå opp. Slik. Tenk meg jeg da. Vi gjør sånn. Ikke sant? Sånn. Tenkte jeg må være ganske greit å gjøre. Mindre vi heller tar bort den. Og så setter vi på... Sånn. Det må være greit. Yes, det føler jeg i hvert fall. Og så kan vi ta bort akkurat disse to her. For da skal vi heller ha en vegg som går hit. Ja. Jeg føler at det er mye bedre. Sånn. Ok. Jeg tror det kommer til å bli bra, skjønner. Så jeg skal ta og få tak i litt mer eik.
Og så skal vi bygge ferdig det huset her sånn, og så er vi... Nei, jeg kommer først tilbake, så fullfører vi huset, og så avslutter vi. Ok. Sånn blir det. Ok, da er vi tilbake. Og vi driver og jobber litt med litt ting og tang her. Så vi trenger litt lys. Så jeg har satt opp litt vegger her nå. Bare komme oss opp til veggen igjen, slik at vi kan sette opp ordentlig vegger her. Skal vi se, vi kommer til å trenge enda mer plankedyr. Skal vi se, så bare fortsetter vi slik som dette. Tenker jeg kommer nok til å måtte gå og få tak i litt mer... Eik kan jeg se allerede nå. Skal vi se der. Og så... Må vi ta der og slik. Da har vi en vegg oppe. En av fire. Så kunne det vært litt stilig å bare ha det åpen sånn, men jeg tror ikke at det helt passer til selve huset her. Vi kommer oss ikke opp, nei. Nei, det er det som pleier å skje, det. Skal vi se, og så tar vi opp her. Vent, nå går jeg en for langt tilbake nå. Ja, det gjør jeg. Upsi. Det er sånn som skjer, det. For sånn. Nå blir det litt bedre. Sånn. Så mye bedre. Jeg trenger sårt å få tak i litt mer... Litt mer treverk her. Skal vi se. Der! Og der. Og så... Sånn. Vi har 15 planker igjen. Jeg må få tak i mer. Vi er snart tilbake igjen. Mye frem og tilbake her. Beklager. Ok, vi er tilbake, jeg holdt på å begynne å snakke engelsk, ja. Vi er tilbake, og skal vi se, hvis vi kan komme oss opp et sted her. Ja. Så kan vi gjøre oss ferdige med det taket her. Det er verdt å få tak i litt mer treverk, så det er sånn det burde gå rimelig greit, tenker jeg. Håper jeg. Skal vi se sånn. Og så er det bare å dra bortover sånn her. Så jeg tør å gjøre dette her sånn, og så er vi straks tilbake. Og da kan vi fullføre episoden, tenker jeg. Yes. Ok, da har vi fått opp vegger og... Det eneste vi egentlig trenger å få gjort her da, er å få satt opp litt lys oppå her. Og det får vi gjort ganske så greit egentlig. Bare løpe rundt her sånn og bare hive opp litt lys, og så har vi en fungerende base. Oi, unnskyld meg, en liten hikk. Og så har vi en fungerende base. Det er litt kult, synes jeg. Så med det så tror jeg at vi skal ta og avslutte denne episoden. Håper dere har kost dere, for det har i hvert fall jeg gjort. Ja, du kan bare... Sånn. Så kommer jeg tilbake og stopper. Haha. Håper dere har kost dere, for det har jeg gjort. Hvis dere likte denne episoden her sånn, så er det bare å trykke på den der liker-knappen der nede. Gjerne ta og følg meg dersom du har lyst til å se flere sånne type episoder. Og
Ja. Ellers får du ha en kjempeflott dag. Og så ses vi i neste episode. Ok? Ha det bra.